Na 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 na. Hjertelig velkommen. Hallo, hallo. Testing, testing, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Testing, testing, 1, 2, 3. Hei, 2, 3. Hei, 2, 3. Nytt studio for radioresepsjonen. Ny kanal, alt er helt nytt. Velkommen til denne lille test-trudeluten fra RR her i dag. Gal kanal. Husker du det programmet på TV3, som var da komiske reklameinnslag som ble vist på TV? Ja, det var helt gal kanal, og ledet av en som heter Christer Thoriussen. Ja, riktig. Ja, Christer Thoriussen, ja. Han satt i... Han satt i en dyp stol, veldig dyp stol. Ja. Og mitt inntrykk er at han... Hei, Bjørte! Hei, Steinar og Tore! Halla! Halla på dere! Hyggelig å se dere igjen. I hvert fall å være i studio med dere også. Ja, hva er det du skulle si om Gal Kanal med Christer Thoriussen? Mitt inntrykk er at Christer Thoriussen bor på Torshov. Men er det inntrykket av Christer Thoriussen at han bor på Torshov? Ja, ikke det inntrykket. Jeg tror han bor på Smestad. Ja, inntrykket av han bor litt sånn på Grønland eller sånn. Ja, litt alene, litt trist. Ja, det er inntrykket mitt. Ja, jeg tror det er megalykkelig å bo i en kjempestor villa på Smestad. Rusen har lagt seg etter Gal Kanal-suksessen. Jeg vet ikke, altså. Han er en av Norges mest solide stand-up-komikere. Jeg har sett han flere ganger, og han leverer alltid på helt sånn i øvre skikt av hva som er mulig å få til i Norge. Det er jo et kjempestort kompliment til Thoriussen. Og så har han jo en broder også, som er veldig talentfull. Ja, sier du det, han broder også? Jeg har skrevet koselig... I motsetning til meg, så har jeg en bror som er veldig talentfull. Ja. Sant det. Var det en kompliment til meg? Nei, en kompliment til seg selv. Ja, det er en kompliment til meg, egentlig. Ja, var... Men han broren, Thomas Thoriussen, han skrev jo Koselig med peis, denne serien, som er den beste norske dramaserien jeg noen gang har sett, i hvert fall. Ja, den er jo kjempebra, ja. Bare for å gjøre dette, for å gå rett i strupen på titlen av denne serien, så synes jeg at peis er koselig, ja, så lenge den er åpen, men lukket, eller med peisinnsats, eller instans, eller hva det heter for noe, det synes jeg ikke er noe koselig. Men du mener vel, uansett, for jeg mener, jeg synes det er gøyest, men jeg blir litt nervøs av sånn fullstendig vidåpne peiser. Trykker jeg rett så lenge det er bjørkevet. Det er ikke lov å si, tror jeg. Vidåpne peiser? Jo, men jeg mener, jeg foretrekker... En peis som spriker. Peis som spriker har vi nemlig på fjellet i min private bolig der. Hvem vi? Jeg og dama Kato. Forlovet, ja. Og der har vi fått satt inn en gnistfanger på bakgrunnen av min frykt. Det stjeler litt koselighet, men jeg gnistfanger. Altså, jo åpnere peis, jo koseligere peis. Ja. Så det var i hvert fall det. Du snakker om dette med å peise på. Jeg snakker ikke om det. Men gnistfanger, vet du hva? Når du sier åpen peis, så tenkte jeg liksom ned i underbuksa. Og så tenkte jeg, ja. Du gnistfanger. Og jeg tenker også sånn... som truser, som gnistfanger. Ja, det kan jo på en måte være gnistfanger, men også at man har en egen sånn netting for kvinner som ejakulerer. Men er peis en omskrivning av vagin? Nei, det ble jo det nå, da. Ja, det ble jo det ofte det i dette programmet. Man sa ofte i Python, skoledagboka mi, så sto det ofte sånn peis, nå er det peisetid. Og det var sex, det hentydet på sex. Ja. Jeg vil bare si til Thomas at hvis det kommer en ny utgave på DVD, eller det skal vise sesongen på nytt igjen, skriv om titelen til Koselig med åpen peis. Ja, det er helt riktig. Jeg tenkte liksom, siden vi sitter der og har denne testsendingen i vårt nye studio som heter K87, så vidt jeg har forstått, så kanskje vi skal på en måte forklare litt hvordan det er å være i nye lokaler og så videre. Kanskje vi skal snakke litt om det. Steinar, fortell om den opp-ned-metropolen som er i taket. Fortell om opp-ned-metropolen. Å, shit, det er altså en opp-ned-metropol i taket, og det er vanskelig for dere lyttere og Facebook-fans å forstå, men det er for å absorbere lyden, for å gi god akustikk i studio, så er det en som tydeligvis har peiling på lyd, har satt altså en isoporgreier som ser ut som en metropol opp-ned i taket. Mm. En isopor-metropol. Ja. En isopor-metropol. Ja, en isopor-metropol. Skjønner dere? Hvis dere hadde lukket øynene og hadde skildret det, hadde forstått det. Ja, jeg er ikke sikker. Det er så vanskelig for meg. Jeg er så preget av å se på det nå. La oss se som Manhattan
opp ned, men med litt jevnere bygninger. Ja, nesten alle bygninger på en måte like det mer mønster I bygningene. Twin Towers ikke det, for å si det sånn. Nei, jeg vil si det mer løren-aktig, hvis dere kjenner den bydelen. Ja. Litt sånn jevn, kjedelig. Jeg tror folk kjenner Manhattan bedre enn løren. Ja, det tror jeg. Jeg har aldri prøvd å si at løren mer kjent enn Manhattan, og det kommer det aldri til å bli, eller, hvis ikke noen bydelspolitikere tar skikkelig grep. Isopor metropol. Ordet det todelt består av mineraler. Ikke bare mineraler. Ikke bare mineraler. Isopormetropol. Isopormetropol. Kan det spises? Kan det fises? Det kan stemmes I en sykkelveske I hvert fall. Men jeg må bare si, når vi snakker om det studiet, unnskyld at jeg avbryter, men jeg må bare si at, jeg overrasket, veldig positivt overrasket over at det er såpass bra lyd I dette studio, for jeg har fryktet det. Du ble opptatt av lyd, det en lydbøff? Ja, men jeg bare tenkte, hvis vi skal være her en stund, så det bare, så jeg lydbøff. Vi skal definitivt være her en stund, I hvert fall en liten stund. Nå har vi skildret isopormetropolen I taket. Ja, det var vi skildrer videre, mer. Det god plass, like god plass. Hvilke farger, fortell farger, det vinduer her for eksempel, Tore? Jeg har bare det vinduer her? Det god plass? Ja, det vinduer her, og det veldig god plass. Jeg vil bare si det at I de senere årene så har jeg glemt hva farger heter. Litt sånn som jeg glemte å spille blokkfløyte mellom sommerferien mellom 5. og 6. klasse. Jeg kunne spille pæretre og brandbil før sommerferien, og etter sommerferien kunne ingenting. Og nå har jeg glemt hva farger heter. Det ikke grønn, eller? Det blått? Det blått, Stenner? Det blått? Det blått, Stenner? Ja, men la oss si det mellomting mellom grønt og blått, da. Altså, turkis vil jeg kanskje sagt. Ja, jeg går inn på det. For, stygt, det det. Stygt, det. Men jeg mener, I min ungdom så var det en sorbits-type som hadde akkurat denne fargen her. Det ikke? Altså, det sorbits? Det flertallsformen av sorbit? Ja, det det faktisk. Ja, det jo det. En sorbit, takk. Ja, en sorbit. Altså, skal, jeg har på meg cap og spiser en sorbit. Ja, men du, du kjøpte jo I 10-pakning, altså ja, sorbit. Ja, men jeg spiser jo ikke 10 sorbits på en gang. Skal jeg si noe? I min barndom så fikk vi ikke lov å ha noe som var sukkerhold I lørdagsgodteri, så der var sorbits en av godteriene man kjøpte på lørdagskveld. Og da tok jeg I min grådighet og stappte alle I kjeften på en gang. Ja, du vet at det godt var glede. Nå gir jeg denne selvironiske historien til deg, hvis du husker hva jeg mener. Altså, skal jeg snakke om da jeg ble voldtatt på Peugeot Hotel på Gol? Nei, du ble ikke voldtatt. Nei, men forsøkt. Forsøkt voldtatt. Det var et spett forsøk. Det var ikke noe sånn... Det var litt av spett, for å si sånn. Ja, du så ingen spett. Nei, det mer du ble lurt opp I sengen til en 40 år gammel mann. Jeg var ikke I sengen, satt bare I stolen. På sengkanten, gjorde du ikke? Nei, jeg satt I en stol, hadde egen stol. Det ikke den historien jeg tenker på. Jeg tenker på den historien om at da foreldrene mine våre forsto at jeg kom til å bli korpulent da jeg var I tidlig pubertet, og hva slags drikke jeg måtte drikke da på hytta om sommeren da vi handlet på Fontana. Faen, husker du ikke dette? Det jo helt soda, eller hva det? Nei, skal jeg ikke fortelle deg selv, da? Hvilken drikk var det du ville ha? Foreldre av året var bekymret for at jeg skulle bli feit. Ja. De var veldig bekymret. De var passende bekymret. Så det var, vi kjøpte kassevis med brus på Fontana I Holmestrand sentrum, og da var det ikke noe sånn lightbrus på den tiden. Nei, det fantes ikke lightbrus, men det de hadde var diabetikerbrus. Altså, ja! Sukkerfrie cola-varianter som het diabetikerbrus. Og, på Fontana heter det diabetikerbrus? Nei, det heter mini-cola. Mens de andre koset seg med sukkerholdig cola fra Fontana, så måtte jeg drikke mini-cola, altså diabetikerbrusen. Og det angrer jeg ikke. På I dag. Men tror du det... Nei, du kunne heller drukke jeg kunne enda. Jeg kunne jo blitt dobbelt så svær. Tror du at hvis du hadde fått lov å drikke den sukkerholdige drikken fra Fontanas fabrikk I Holmestrand, at det hadde vært tungen på vektskålen for diabetes 2 nå I dag? Det var ikke fabrikk, det var et utsalg. Hva du, spørsmålet ditt var? Jeg spør igjen, tror du at dette var tungen på vektskåla? For å, altså, på vektskålen. I positiv forstand da, for å holde deg bare hårspredden fra diabetes 2 I dag? Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Og kanskje minikolan fra Fontana har hjulpet meg til å ikke, eller I hvert fall til å utsette diabetes 2 for min del. Ja, for det der altså uunngåelig på sikt. Ja, det har I hvert fall hun tjukke ekslegen min sagt, at du kommer til å få diabetes 2. Det et tidsspørsmål. Jeg fyller 40 I 24. februar 2015, og da har jeg tenkt, hvis jeg klarer å holde meg unna diabetes 2 frem til jeg blir 40, da skal jeg være fornøyd. Da skal du være mer enn fornøyd, Stenner. Det blir et show på Valle Hoven på 40-årsdagen. Ja, diabetesshow. Man nå det enn måtte betyr. Men fikk Tore drikke Coca-Cola hard, liksom rein? Jeg tynt som en flis, kunne spise og drikke hva jeg ville. Jeg spiste smør og drakk Fontana-brus. Det var sånn Rolf Wesenlund-humor, det har jeg egentlig ikke. Det Rolf Wesenlund-humor? Ja. Fred over hans minne. Ja, så vidt vi vet. Robert Williams, du Ja.
Robin, ja. Jeg liker denne humoren der hvor man sier at Robin Williams er død, og så er det ikke Robin Williams. Kan jeg si litt i forbindelse med Robin Williams dødsfall, som jeg tok litt innover meg, akkurat som jeg tok innover meg da godest... James Gandolfini døde, ja, så gikk det litt sånn inn på meg, sånn ordentlig, fordi jeg fant ut at Robin Williams har liksom gjort mange ting som jeg har sett på opp igjennom, men begynte med Mork & Mindy da vi fikk Sky Channel og sånn, da jeg var liten, og så alle filmene og sånn har alltid vært der liksom. Men så tenkte jeg sånn, skal jeg legge ut sånn på Twitter og Instagram sånn der, sånn minne, sånn nanu nanu, eller... Nei! Ja, Gud, hvor har du blitt ned? Ripper Robin Williams kortet sånn, utrolig mye. Ja, men jeg får litt sånn skam av det også. Nei, så jeg er glad for at jeg tok den avgjørelsen, tydeligvis, i hvert fall ut fra hva dere mener. Altså, sosiale medier er ikke en egnet plass for kondolanser, synes jeg. I hvert fall ikke enda. Man må bli mer vant til denne medieformen før man kan bruke det på et så seriøs måte. Kan jeg få lov til å si her på denne Facebook-snutten at jeg savner Robin Williams litt grann? Herregud, det er klart det er lov å savne han. Jeg føler at de gode årene var over uansett, sånn karrieremessig. Så nå er det liksom bare biroller her og der for å humoristisere filmer. Ja, hva hvis de såpass pengeknip leste jeg at han var villig til å ta småroller her og der? Ja, det var noe på toppen av det hele. Men jeg mener, pengeknip, da har du spilt kortet dine feil, altså. Han skal ikke ha noe penger til å ikke være pengeknippet. Litt tilbake til liksom, hvordan studiet ser ut. Ja, hvordan studiet ser ut, hvordan vi opplever her å være i denne voksenkanalen, da, P13, som det tross alt er. Litt gubete. Vi har fått eget kontor. Ja. Vi har blitt fått voksenhumor også. Jeg har valgt å kalle det, eller vi kalte det, på døra vår står det faderskipet. Ja. Faderskipet. Ja. Det er sammensatt av to ord. Det er spørsmålet ditt, Mili. Men det skal sies at da det skilte med faderskipet at det så på døren noen timer, så gikk vi... Da er vi voksen, ikke? Ja, men det, vi hadde vel en slags sånn, et glimt av selvinsikt der alle tre, der vi skjønte og der vi sa til hverandre at ok, nå har vi blitt sånn, vi også, sånn som alle de andre. Jeg så ikke hva siropa det var. Nei, kjempeskipet. Det var faderskipet, og du har skrevet med litt sånn komiske bokstaver, for du er jo kallografstander, så var det du som lagde skipet. Egentlig kallograf, det er kanskje ikke så mange som heter. Ja, og der har jeg ikke noe med å si. Vi har fått eget kontor, vi sitter der og lukker døra. Vi har kjøpt nytt softgun-gevær, var i Sverige her. Vi må ikke dele for mye, for alt skal komme i første sendingen, ikke sant? Faen, nå har jeg ikke noe å snakke om i første sendingen. Shit, fankeren i ankeren. Ok, kanskje vi skal gi oss der da? Ja, det kan vi gjøre. Snakkes på mandag da? Ja, på mandag, mellom 11 og 1 som vanlig, på DAB Plus-kanal P13. Da må du ha DAB eller nettradio, ellers så er du fucked. Men kan du si noe om, Steiner, som er greier på teknikk og teknologi? Er det sånn at podcastene får du tak i på samme sted som du alltid har fått tak i dem? Nei, det er da man er på Oslo Bilutleie og så henter din podcast der. Det er podcasten får du som vanlig på samme feeden og så videre. Jeg vet ikke hvordan dere ordnet det før, men dere har kanskje hatt et abonnement på iTunes eller noe sånn, og den skal dukke opp der som vanlig. Skal du fade ut? Ikke fade ut enda da. Ikke fade ut enda.